som man kunne gjort fra den rolle, og som tror jeg er en rolle i mange kjøpene mulig. Tampet, jeg vil ikke gjøre det jeg sier litt i det, men det er jo noen sier om det, nei, jeg sa på det litt. Jeg kjøkket her, og det er jo noen sier.